Ja, nå er video. Åh, så sa jeg det, vet du. Jeg har heller ikke sminket meg, så det er helt greit. Jeg har jo en rett. Jeg har sminket meg! Ja, det er bra. Jeg har sminket meg. Kan du ta en forskjelling? Ja, har du blitt her da? Jeg putta på litt mer gråstenk i håret i dag. Det var en fantastisk mais. Var det, ja? Flott. Kjempe. Brukbar over på årgang. Du skjønte, han Luson, han har kontrollen på det her. Har du film? Ja. Skål i deg. 32 grader. Skål, mor. For en fantastisk sommerfest. Ja, vet du også. Med familien. Ja, vi er så heldige. Skål i dag. Skål, ja. Skål. 32 grader i skyggen. Det, ja. Det er bra. Ja, det er bra. 32 grader i skyggen. Vi måtte flytte ut på blenda. Jeg håper ikke hovedsikringen spretter ut. Det er 45 grader oppå verandaen. Isak, han bader. Der. Ja, deilig med badebasseng, vet du. Det smaker godt. Det var kjempegodt. Jeg snakker drønner. Det er sånn sprutflaske. Hva er det? Ja, nå vet jeg så. Jeg var oppvært, ja. Den var i bildet. Ja, man vet jeg. Har ikke kjeft det, sier han, nei. Jo, vi har ikke. Ja, flere ganger. Det er video. Det er video. Ja. Det er video! Ja! Jeg vet ikke hva som er kuta av stemmen, der blir det aldri slik vi sier. Og den store og små er kuta. Hva skjer? Jeg så det snurret der, nå sitter jeg på den. Ja, det filmer. Ja, og så begynner det sånn. Litt uvant, Mark. Det var det hjemsel. Olav, har du deg glad? Ja. Nei, men det er også slitsomt. Det er så varmt. Det er så varmt på hjemsel. Nei, det er deg glad. Fordi?